brusegreier. Brus og fiskesuppe og strogan og for alt sammen. Er det bare velstand? Bare velstand. I Vestland. Nå er vi i Tidsrømmen. Jeg er bak her. Vertshus. Hei. Ja. Vet du, men vi står der. Ja. Har du det kjekt? Veldig kjekt. Hva kjører du der da? Vi har med oss en F-Type SVR, og så har vi med oss en Dodge Challenger 2009-modell SRT. Og så har vi med oss en BMW i8 Cabriolet. Men du er jo en sandvenn. Er dette biler du har til salgs? Ja, alle sammen. Så de er klar for levering. Så du solgt noe her? Ja, sier ja. Ja, ja, ja. En god arena for å selge biler på, skulle du si. Absolutt. Takk. Nå kjører vi hjem. Hvorfor det? Bilen er ødelagt. Har vi kjørt så fort? Sier ja. Ja. Dette her var hyggelig. Dette var bra. Dette var kjekt. Dette skal vi gjøre ofte. Gå vekk med deg. Hva er speedpens? Går det fint?